Så da har jeg fått ord, og tusen takk for det, og takk for invitasjonen. Det er slik at jeg vanligvis snakker om fysikk, heldigvis ikke om biologi. Og innimellom om tro og fysikk, tro og vitenskap. Får du den lenger ned på? Det kan vi klare. Vi har gaffateip hvis det er en gang. Det er mye som kan fikses med gaffateip. Ja, og som sagt så hender det at tro og vitenskap også kommer opp på tapetet, men egentlig enda sjeldnere er det spørsmål om tro og fornuft. I denne refleksjonen rundt forholdet mellom tro og vitenskap, så kommer spørsmålet opp, hvorfor er dette forholdet så problematisk? Og veldig fort så må man se på forholdet mellom tro og fornuft og tro og tanke. Vi møter ofte spørsmål eller holdninger som ser disse to som motsetninger, og ser også tro og tanke som motsetninger. Enten så tror du, eller så vet du. Den litt naive tilnærmingen. Og tro, det er noe vi gjør bare sånn i mangel av noe bedre. Så det er en sånn klar referanse for det å vite, fremfor det å nøye seg med å tro. Det er som noe mangelfullt ved å tro. Så jeg tenkte vi skulle i dag utfordre seg litt til å se på forholdet mellom tro og fornuft i katolsk teologi, men også gjennom noen historiske øyeblikk. Dette er ikke noe systematisk gjennomgang, ingen teologisk gjennomgang, heller ikke noe sånn exfil light. Og jeg er veldig takknemlig hvis noen kommer med innspill, korreksjoner og i det hele tatt diskusjon etterpå. Så dette er en litt refleksjon som har kommet til etter hvert som disse spørsmålene har meldt seg og utfordret. Og jeg håper vi kan munne ut i noen tanker om hva dette har å si for vårt trosliv. Og jeg tenkte jeg skulle begynne med et sitat, og hvis noen lurer etterpå skal jeg gjerne oppgi noen kilder, for veldig mye av dette har jeg tatt fra forhåpentlig pålitelige kilder. De siste to pavene er vel ikke det verste man kan lene seg på. Men pave Johannes Paul, som selv var filosof, skrev en encyklika om forholdet mellom troen og fornuften. Og encyklika, disse rundskrivene til hele kirken, hadde med å få tittel et av de første ordene i sendeteksten. Og jeg tenkte jeg skulle begynne da med å lese åpningsavsnittet der. Tro og fornuft er som to vinger. På dem stiger menneskeånden opp for å skue sannheten. Gud har nedlagt i menneskene en lengsel etter å kjenne sannheten og ham selv. Han som er kilden til all sannhet. For at menneskene, når de lærer å kjenne og elske ham, kan komme frem til den fulle sannhet om seg selv. Og også katekismen begynner veldig tidlig med å holde frem mennesket som et vesen som har en spesiell kapasitet og åpenhet for Gud. At det er noe med grunnstrukturen i det å være menneske, dette kapax dei, denne særegne evne til å lengsel etter å søke Gud. Og det ser ut til å være en allmenn menneskelig lengsel som overskrider mennesket selv og dets liv. Det er de spørsmålene om vårt liv og det som måtte komme etter. Og mennesket har
da altså så å si nedlagt i seg denne sannhetssøken. Og en sannhet som i denne sammenheng betyr noe mer enn hva som er dette er riktig, dette er galt, men noe mer konstituerende, noe mer altomfattende, noe som skaper mening og sammenheng. Og på en måte kunne vi si at det er et begrep som står veldig nært dette med visdom, og som jo går igjen i, så å si, alle kulturer. Og kristendommen som religion vokser jo frem av jødedommen. Og fra jødedom tar den med seg troen på at Gud er én, altså en monoteisme, og at Gud er over og utenfor det skapte, altså en transcendent Gud. Med Jesus Kristus kommer det selvsagt noe nytt, at Gud blir menneske, blir en del av den skapte verden. Men den bygger altså på en lang tradisjon, og den tar også med seg denne visdomslitteraturen som vokser frem i jødedommen, og allerede der gir en plass til tanken og den allmenne fornuft, og relasjonen til Gud gir også plass til tankens virksomhet. Men kristendommen går utover det jødiske folk. Det ønsker å bli en universell religion. Ikke lenger knyttet til et bestemt folk, til en etnisk gruppe. Og noe av det som sprenger disse grensene, det er først og fremst altså frelse gjennom Jesus Kristus, som kommer til alle. Men også skapelse som et felles opphav. Og på den måten dannes det et nytt grunnlag for fellesskap, et fellesskap som er universelt. Og det er nettopp i denne søken om å gå ut og bli et universelt trosfellesskap at kristendommen begynner å formulere sin forkynnelse på nye måter. Det er ikke lenger loven og profetene, men her må det komme noe mer, noe annet. Og noe som viser det veldig godt er da Paulus møte med atenerne på Areopagos, hvor han sammenfatter litt noe av det nye og den nye forkynnelsen, og hvordan han ønsker å bygge bro til samtiden. Paulus skriver der: «Det er jo han som gir liv og ånde, ja, alt til alle. Av ett menneske har han skapt alle folkeslag. Han lot dem bo over hele verden, og han satte faste tider for dem og bestemte grenser for deres områder. Dette gjorde han for at de skulle søke Gud, om de kanskje kunne lete og finne ham. Han er jo ikke langt borte fra en eneste av oss, for det er i ham vi lever, beveger oss og er til.» Og allerede denne tidlige kristne forkynnelse som vi møter i Nytestamentet, fremforholder også denne visdommen, denne nye visdommen som kristendommen tilbyr. Og visdom var jo det filosofene tilbød som en slags levevei. Selv om den kristne visdom har sine klare utfordringer, som kan være vanskelig å svelge for samtiden. Så selv om kristendommen ønsker å bruke dette felles tankegods som ligger i tiden, og felles språk, så gjør den ikke det på en ukritisk måte. Den distanserer seg fra alle gnostiske retninger, for eksempel, og en forståelse av at denne visdommen er noe for de få og innviede. Og på denne måten så understreker man
at dette er en sannhet som er tilgjengelig for alle, og skal være åpen og tilgjengelig for alle. Og desto viktigere fordi det handler om en frelsende sannhet. De tidlige kirkefedrene formulerer det som vi kunne kalle, står igjen som kristen teologi. Og teologi ble ikke til den gang på det tidspunktet. Teologi var allerede en utbredt aktivitet i den antikke verden, i den antikke Hellas. Og det var, og det gikk ut på en rasjonell refleksjon om Gud. Og i den antikke verden så hadde den også oppgave å så å si dreie tanken om Gud vekk fra mytologi og overtro og over på et annet fundament. Og søke forankring i fornuften. Og vi vet jo at de store greske filosofene alle hadde en tanke om Gud, og i hvert fall om noe utenom denne metafysikken som siktet lenger enn bare det materielle. Men i lys av den kristne åpenbaring så fikk da begrepet teologi, som til da bare hadde vært en slik allmenn lære om gudene og Gud, et helt nytt innhold og en ny oppgave. Den kom til å da betegne den troendes refleksjon i den hensikt å uttrykke den sanne lære om Gud. Og den sanne lære om Gud slik den også fremstod i åpenbaringen. Men for å gjøre det gjorde man rikelig bruk av filosofisk tankegods, og spesielt Platons filosofi stod sterkt. Og Augustin, denne tidlige kirkefader, er kanskje den som skaper en av de første store syntesene av filosofi og teologi. Og utover 300- og 400-tallet kan vi følge også et veldig spennende, men også la oss si kanskje ganske langstrakt arbeid med å formulere trosbekjennelsen og de første dogmene. Og det er et vitnesbyrd også om menneskenes utrettelige forsøk på å sette ord på trosinnholdet og sette på en måte tankens språk på det en erkjenner i troen. Man brukte det man fant, holdt jeg på å si, av filosofisk arsenal av begreper, og for å kunne presist uttrykke troens innhold. Og man kranglet bokstavelig talt, så bustene føyk over presiseringer. Altså dette var, man diskuterte ved vannpostene, og man, det gikk hardt for seg. Det kan kirkehistorikerne sikkert si mer om, og det tok lang tid. Men det er ganske fascinerende å i dag, hver søndag, resitere disse ordene som så å si sammenfatter noe av det dypeste i oss. Vår relasjon til Gud, som da er nærmere oss selv enn det, nærmere oss enn det vi er oss selv. Og at denne dype tanke kan uttrykkes på en allmenn måte som skaper et fellesskap, et troens fellesskap. Og der står vi hver søndag og sier, født ikke skapt av samme vesen som Faderen. Og bak disse få ordene ligger det veldig mye. Og det er dette som binder oss og skaper dette fellesskapet i dag. Dette dype uttrykk for vår tro. Men dette samarbeidet mellom tanken og troen fortsetter gjennom middelalderen
og den skolastiske teologi for fornuften, så å si, kan man si en enda mer fremtredende rolle. Troen gis en prioritet, men det konkurrerer ikke med den søken som er helt særegen for fornuften. Troen er ikke i konkurranse med fornuften. Og fornuftens funksjon er da å finne mening og å oppdage forklaringer som tillater hver enkelt å komme til klarhet om troens innhold. Det er fornuften som danner en ledetråd for troen. Vi har denne dobbeltheten mellom å tro for å forstå, men like mye også å forstå for å tro. En av de som utarbeider dette samarbeidet mellom tro og tanke er Anselm of Canterbury, og han oppfordrer oss til å bruke intellektet, og at intellektet, som han sier, må søke det som det elsker. Å elske Gud er å søke å forstå og erkjenne. Så der finner man også denne dobbeltheten mellom å elske og å forstå. Slik at tanken er ikke bare en litt sånn spekulativ, kverulerende evne, men også en kjærlighetens vei. Og kjærlighet som også da forstås som det å kjenne den annen. Så som vi ser, så har fra første tid troen og tanken en veldig fundamental overensstemmelse i en felles søken etter kunnskap. Og troens objekt, altså Gud selv, skal også forstås ved fornuftens hjelp. Og det er ikke da til forkleinelse for å tro. Det er på en måte noe av en integrert del av det å tro. Og denne integreringen av tro og tanke, denne søken etter kunnskap og sannhet, den skriver Johannes Paul at vi i dag, så å si, har mistet litt grepet på, og vi har så å si også mistet troen på at den er mulig, og at det finnes en sannhet. Og at om det finnes en sannhet, så har den ikke nødvendigvis en allmenn gyldighet, bare fordi den er en sannhet. For tidligere tiders tenkere ville det kanskje vært en selvmotsigelse, for det ligger noe i en sannhetsdefinisjon, at den må være allmenngyldig. Og denne litt frimodige holdningen mener Pave Johannes Paul at vi i dag så å si har mistet troen på. Og at vi har rett og slett mistet forhåpningene om allmenngyldige sannheter. Og han skriver i det i encyklikaen Fides et ratio at det legitime mangfoldet av standpunkter som eksisterte tidligere, er erstattet av en udefinert pluralisme basert på en antakelse om at alle standpunkter er like gyldige. Og at så å si alt er redusert til meninger. Og hvorfor vi har havnet i denne situasjonen, hvor vi så å si har mistet troen på tankens og fornuftens evner, og vi har mistet denne nære, gjensidige relasjonen som har næret både tanken og troen gjennom tidene,
Hvorfor vi har mistet den, den tenkte jeg at vi kanskje kunne se på videre. Hva kan ha ført til denne situasjonen? Og det er jo der, håper jeg si, mitt fagfelt, naturvitenskap, er veldig lett å peke på. Men jeg tenkte jeg skulle trekke frem noen flere momenter. Pave Benedikt holdt en tale i Regensburg. Nå har jeg ikke notert året i farten. 2006 var det. Denne talen ble berømt av en litt uheldig grunn, for han trakk frem noen sitater som var rett og slett litt uheldige, men som egentlig ikke var hovedpoenget med selve talen. Men hans refleksjon handlet om hvilken plass, eller om det i det hele tatt var plass til teologi på et universitet. Og om teologi fortsatt kunne regnes som en vitenskap, og om den da hadde en plass blant de andre vitenskapene. Og han peker jo på mange grunner til hvorfor man kan stille det spørsmålet, og hvorfor mange mener at svaret måtte være nei, men også hva som måtte være konsekvensene av å faktisk skyve teologien utenfor denne allmenne sfæren. Han peker på en teologisk årsak, så ikke bare skyld på fysikerne. Han peker på en retning som oppstod på 1200-tallet, andre deler av 1200-tallet. En teologisk tanke som understreker ikke bare Guds fornuft, men fremfor alt Guds frihet. Og understreker hans transcendens og annerledeshet. Og det er i møte med denne annerledeshet, og da annerledeshet i forhold til oss mennesker, at vi støter på begrensningene for hva menneskene kan erkjenne om Gud. De redskaper vi så å si naturlig er blitt utstyrt med av fornuft, strekker ikke til i møte med denne frie Gud. Og transcendente Gud. Og veldig annerledes Gud. Og dette er en teologisk diskusjon som er også motstykke til mye av den katolske tenkning om at nettopp fornuften gir oss en vei til kunnskap om Gud, som vi kommer tilbake til. Men det er også teologiske tanker som kan være med på å skyve Gud utenfor menneskets fornuftsrekkevidde. Det å understreke at Gud ikke er bundet og kan gjøre som han vil, for å si det litt enklere. I hvert fall så enkelt at jeg, det var i hvert fall den måten jeg klarte å forstå noe av dette snirklete tankegodset på. Men man ender opp litt med et bilde av en Gud som er lunefull. Dette gir oss på en måte, dette skaper en avstand mellom menneske og Gud, og vår tanke om Gud er ikke lenger noe pålitelig vei til kunnskap om Gud. Vi har sett at den antikke påvirkning har blitt sett på noe som var positivt, som åpnet troen, som dannet en bro til samfunnet, til den aktuelle kultur, og hjalp troende å formulere trosinnholdet. Men denne påvirkning blir også møtt med dyp mistro. Og Pave Benedikt kaller det gjennom ulike etapper som et prosjekt som han kaller for avhellenisering, det vil si å kvitte seg med alle disse hellenistiske innslagene, og så å si rense den for all gresk og filosofisk påvirkning, og la troen
heller stå frem i sin rene form. Og dette prosjektet gjør seg gjeldende i høyeste grad i, under reformasjonen, der kritiserer man den skolastiske teologi, man vil ta avstand fra den skolastiske teologi, og med den, delvis også med den begrunnelse at det er et trosystem som er betinget, bundet av filosofi, som man da anser for å være et tankesett som så å si er fremmed for troen. Og ved dette fremmede elementet så mister altså da troen, ifølge reformatorene, sin historiske karakter, og mister forankringen til dette levende ord som ble åpenbart, og blir heller redusert til et filosofisk system. Så det å gå tilbake til skriftene er også et prosjekt som handler om å, så å si, rense ut noe av dette spekulative, filosofiske tankegodset, og la åpenbaringen få første prioritet. Og la troen få komme frem i sin rene opprinnelige form, skriftens ord, fremfor filosofiens ord. Det skjer også en utvikling på filosofiens område. Vi er på 1500-1600-tallet og utover. Og syndebukken der blir gjerne Kant, som så å si redefinerer fornuftens område og aktivitet. Og i samme sleng plasserer også troen, så å si, utenfor fornuftens rekkevidde. Han sier at for å skape rom for troen, så må vi så å si sette tanken til side. Så vi ser også her da innspill både fra teologisk og filosofisk hold. Senere teologiske strømninger bringer enda mer frem det historiske perspektivet, og da Jesu person som det enkle budskapet, som igjen da må på en måte graves frem under disse lagene av tradisjon og da underforstått filosofisk og hellenistisk påvirkning. Og ved en slik historisk tilnærming så gjøres kanskje også troen intellektuelt akseptabel, og kanskje kan få en plass på et universitet likevel, slik da Benedikt ser det. Så her er da ulike forsøk på å tilpasse troen til den utvikling som skjer på filosofiens område og fornuftens område. Og, men den utviklingen som skjer innenfor, håper jeg, rasjonalitetens del, det kaller både pave Benedikt og pave Johannes Paul i sine skrifter for en slags selvpålagt begrensning, eller selvbegrensning. En slags beskjedenhet som utvikler seg over tid. Og der hvor fornuften tidligere hadde ambisjoner om å søke de allmenne sannheter, der begrenser den seg mer til å se på selve erkjennelsesprosessen. Og ambisjonene blir begrenset. Og denne utviklingen, håper jeg, av denne begrensningen av rasjonalitet radikaliseres betraktelig ved utviklingen av naturvitenskapene. Selve på en måte startskuddet eller dyttet for naturvitenskapene er jo at de oppnår en egen autonomi på 1600-tallet. Og bak denne autonomien ligger det en ny forståelse av rasjonalitet. En rasjonalitet som er en syntese av troen på matematikk som et
som en beskrivelse og som en underliggende struktur i naturen, altså en veldig platonsk tanke. Og den andre tanken at til syvende og sist må enhver kunnskap, enhver påstand verifiseres ved observasjon eller eksperiment. Altså matematikk, troen på matematikken og empirisme danner så å si det nye grunnlaget for rasjonalitet. Og danner på denne måten også nye standarder for hva som anses for å være sant. Nye sannhetskrav. Og Pave Benedikt skisserer to konsekvenser av denne selvbegrensningen. Rasjonalitetens selvbegrensning. Han sier at hvis bare denne form for sikkerhet som bygger på dette samspillet mellom matematikk og empiri kan anses som vitenskapelig, hvis dette holdes opp som eneste og allmenngyldige sannhetskriterium, så ekskluderer vi mange kunnskapsgrener. Vi kunne vel stenge ganske mange fakulteter. Men det er en annen konsekvens også. Denne metode ekskluderer også alle spørsmål om Gud. Ekskluderer alle spørsmål om religion og Gud fra det som kunne anses å være en felles menneskelig kritisk tenkning. Hvis bare matematikk og empiri er grunnlaget for både tenkning og sannhetskriterium. Vi står altså overfor en veldig drastisk reduksjon av hva som anses å falle innenfor rasjonalitetens og tankens rekkevidde. Benedikt går videre og trekker noen veldig tankevekkende konsekvenser. Hvis vi er med på denne tankegangen, og hvis vitenskap og rasjonalitet altså bare begrenses til det som er på en måte det naturvitenskapelige idealet, ender vi med å redusere mennesket selv. For det som skjer er at nettopp disse veldig karakteristiske spørsmål, menneskelige, dypt menneskelige spørsmål om vårt opphav og om vår vei og hvor vi går hen, spørsmål som jo stilles av alle religioner og filosofi, spørsmål rundt religion og rundt etikk, de har ikke lenger noe plass innenfor det som vi anser som kollektiv rasjonalitet. Innenfor det som da måtte forstås som vitenskap. De faller dermed utenfor den allment åpne dialog. Og det er et viktig poeng. Disse uhyre viktige og dypt menneskelige spørsmål blir skjøvet ut i det subjektive. Spørsmål om religion og etikk blir da opp til den enkeltes erfaring og den subjektive samvittighet. Og jeg synes at denne tanken er veldig foruroligende. Pave Benedikt peker jo nettopp her på at denne løskoblingen av religion og fornuft, løskoblingen av etikk og rasjonalitet, uthuler selve grunnlaget for kritisk dialog. Og en kritisk dialog som vår tid sårt trenger. Og vi ser eksempler på at både religion og vitenskap fristilt fra det som måtte være å kunne anses som noen felles normer og grunnlag for dialog utarter på ulike måter.
religion og etikk blir da veldig sårbar for det subjektive, men også for det ekstreme. På den andre siden, hvis vi nå skulle anerkjenne denne mer naturvitenskapelige rasjonalitet og anerkjenne at det er et ideal, hvilken vei kan religion gå da? Er det fortsatt plass til tro? Og et svar kan være å si at vel, denne form for fornuft, vel og bra, men innenfor troens område har vi da slett ikke bruk for den. Det som da gir, det er ikke den type tanke som gir troen dens karakter og styrke. Sannheten om Gud overgår all fornuft, blir påstanden. Og fornuft kan dermed ikke være noe fundament for troen, og det kan stilles spørsmål ved om den i det hele tatt kan bidra med noe. Troen blir uavhengig av troen. Eller skal kanskje helst være det. For kanskje er det nettopp slik at det å tro er nettopp det å ikke vite, eller ikke å tenke, ikke i forstand ikke spekulere. Det er Guds ord som er autoritet, det er fundamentet for troen, skriften og oppenbaringen. Og menneskets svar som tro, og tro er jo et svar til Gud, er ikke tankens tilslutning, men det er denne overgivelse, hengivelse til denne trossannhet. Det er det eksistensielle valget, og vi aner at Kirkegårds beskrivelse av troen som et trossprang. Og andre teologer beskriver det som det ultimate anliggende. Det er dette ultimate engasjementet, altomfattende engasjementet, som favner hele mennesket. Men veien dit går ikke gjennom tenking, men til en overgivelse, til dette spranget ut i det uvisse. Det er kanskje selve på en måte kjernen i troen. Pave Benedikt ser litt kritisk også på denne type utvikling, og betegner det at, eller beskriver det som om det kan være et forsøk på så å si å skyve troen ut i et litt sånt ufarlig område, ufarliggjøre den, og fremfor alt som sier han skyver den litt ut i følelsenes område. Og troen får dermed en veldig beskjeden plass, men også veldig liten slagkraft i møte med menneskets store felles anliggender. Den blir redusert til noe veldig subjektivt, følelsesladet, følelsesbasert. Og her åpner jo da veien seg for kanskje noe av det vi møter i disse spørsmålene rundt tro og fornuft, vitenskap og tro. Tro blir da så karikert, som, eller oppfattet i sin karikatur, som noe irrasjonelt, som om det irrasjonelle, løskoblede fra tanken og fornuften, er noe av selve definisjonen på tro. Tro som det motsatte av å tenke. Og vi får, det er mer min egen refleksjon, av og til har jeg også inntrykk av at jo strøere, jo bedre. Skal man først tro, så skal det være skikkelig. John Polkinghorn, altså en fysiker, når han skal da forklare hva tro er, ikke er, han er en som da gjerne bruker hodet når det gjelder tro, sier at å tro er ikke å bite tennene sammen og tro tre umulige ting før frokost. Så et annet kritisk spørsmål i møte med et slik forståelse av hva tro er,
at vi, er at vi også mister kriterier for å sammenligne trosstandpunkt. Hvordan kan man avgjøre hvilken tro håper jeg, er sann, eller sannhetsgehalten, påliteligheten i ulike religioner, i ulike trosformuleringer? Sannhet blir irrelevant. Så her står vi egentlig, og kanskje har vi sett noen glimt av svar på hvorfor vi i dag ser denne splittelsen mellom tro og fornuft, mellom tro og tanke. Hvorfor vi blir møtt med mistro hvis vi toner flagg som troende mennesker. Jeg vet ikke om dere har blitt møtt med litt sånn skeptiske blikk når man presenterer seg som kristen, som katolikk. Ja, men du er jo tilsynelatende intelligent. Det er glatt den, liksom. Ok, men... så... Jeg tenkte vi skulle bare sånn avslutningsvis spørre, har vi mistet noe på veien? Hvordan kan vi finne tilbake til kanskje noen av de verdiene som syntes å binde disse sammen tidligere, troen og fornuften? Hvilken støtte, ser vi kan finne tilbake noe av den støtten tidligere tiders troende og teologer fant i dette samspillet? Og hvilken plass kan det ha i vårt trosliv i dag? For den katolske kirkes synspunkter har på mange måter ikke endret seg så veldig. Den holder fortsatt på at fornuft er en bra ting. Og vi har altså en rik tradisjon å øse av. Og det er der jeg gjerne vil trekke frem Thomas Aquinas som kanskje en veiviser i den refleksjonen. Han holdes fortsatt som en stor teolog i den katolske kirke, og det er ikke tilfeldig at han har beholdt sin plass, så å si, og kanskje en plass som er stadig aktuell. Og vi kan fortsatt næres av hans forkynnelse av harmoni mellom tro og fornuft. Og inspirert av Thomas, så skriver altså Pave Johannes Paul i Fides et Ratio at både fornuftens og troens lys har sitt opphav i Gud, og derfor kan det ikke være noen motsetning mellom dem. Fornuft er noe som erkjenner Gud, og det vektlegges mer enn Guds frihet. Guds veier er mystiske, men de er ikke vilkårlige, så vi skal sammenligne det med den tidligere tenkningen. Gud er logos, og der har vi et veldig viktig utgangspunkt for vår trossøken. Hvorfor kan, og dette er Thomas sitt tankegods, hvorfor kan mennesket faktisk bruke sin fornuft, som jo tilsynelatende er noe veldig naturlig og nedlagt i oss? Ikke overnaturlig, men naturlig. Og hvorfor kan vi bruke den til å, så å si, rekke utover oss selv, og utover den verden vi lever i, den skapte verden? Og svaret på det, tror jeg, er at noe av nøkken ligger i selve menneskesynet. Mennesket er skapt i Guds bilde. Og det er en sannhet man kan vende stadig tilbake til. Mennesket er skapt i Guds bilde. Og fordi man er det, så har vi del i den fornuft som er Gud. Hvis vi tenker Gud som logos, altså som en fornuft, så har vi del i en liten flik av den, bare i kraft av å være menneske skapt i Guds bilde. Så selv om kirken anerkjenner at forskjellene er uendelig mye større, så finnes det likevel en reell analogi som danner bro, og som knytter mennesket til Gud gjennom dette gudsbildet i oss.
Og gjennom den åpner det seg en allmennmenneskelig vei til Guds erkjennelse. Og kirken holder den som en genuin kilde til kunnskap om Gud. Tankens vei. Og Thomas Aquinas utforsker jo den nettopp til fulle. Hvor langt kan mennesket nå i sin søken etter Gud via tankens vei? Og her snus alle steiner. Og det er der vi har noen av disse berømte gudsbevisene, som i og for seg ikke noen bevis i sånn matematisk forstand, men veier langs hvilke det tenkende og troen, det tenkende mennesket kan rekke ut mot Gud. Men samtidig så møter han noen spørsmål, noen sannheter som overstiger fornuften, men som vi da igjen må motta gjennom åpenbaringen. Men selv der blir ikke fornuften forkastet eller arbeidsledig. Den følger oss videre og kan bidra til å forstå selv disse åpenbarte sannhetene. Bare som et eksempel hvor han mener at vel, mennesket kan tenke seg, gå via fornuftens vei til at Gud finnes, og at Gud er én. Det er klassisk teisme. Men at Gud er treenig, det er en åpenbart sannhet. Det var der på en måte. Men for å forstå treenigheten, så er det igjen også vår tenking som kan hjelpe oss på vei. Så i denne forening så har troen ikke noe å frykte fra fornuften. Det må jo innrømmes at mange har sett på rasjonalitet og filosofi som en trussel mot troen. Men både Thomas og pave Johannes Paul trekker frem at troen, og understreker at troen ikke har noe å frykte fra fornuften. Men tvert imot, vi kan søke støtte i den og stole på den. Og Thomas' teologi trekker frem to viktige begreper. Og det er nåde, men også natur. Og natur er i hans tenkning det vi mennesker er i oss selv, altså i vår skapte natur. Det er vår betingede og veldig og begrensede ufullkomne tilværelse. Det er vår, våre fysiske rammer som er såret av arvesynden, og som er mottagelige for og gjenstand for lidelse. Men som likevel er noe vi tar imot fra Gud, som på en måte er de skapte rammene rundt vår tilværelse. Vi er en del av skapelsen. Men det som er viktig da i Thomas tenkning, det er at disse to, nåden og naturen, ikke står mot hverandre. De er ikke i en kamp. Men en av hans viktige teser er at nåden ikke utsletter naturen, men forutsetter den og bygger på den. Og videre? Den fullkommengjør naturen. Og dette er jo en kilde til noe av vårt positive syn på mennesket og på skapelsen. Og i det inngår også vår tenkning. Og på samme måte så står altså ikke vår fornuft imot nåden. Men troen og nåden forutsetter også vår tenkning. Og det der vi i frimodighet kan si at selv om vår tro er så å si en tankeøvelse, som bare Johannes Paul sier, det er et samtykke, det er en tilslutning til en sannhet,
som kan forvandle våre liv, og som kan endre alle våre prioriteter, så er det en tilslutning som ikke opphever eller ydmyker vår fornuft. Det å samtykke i et trosinnhold opphever altså ikke vår fornuft. Det å tro er ikke på en måte et, nettopp det motsatte. Det er ikke en resignasjon for tanken. Og det er der jeg tror vi fortsatt har veldig mye håp i å ikke gi opp og søke støtte i fornuften, søke støtte i tenking i vår vei mot Gud. Gud blir ikke mer guddommelig når vi, så å si, skyver ham ut i det ubegripelige og irrasjonelle. Og bare avslutningsvis noen tanker fra Benedikt. Den virkelige, guddommelige Gud er den Gud som åpenbarer seg som logos. Og det er som logos han handler og fortsetter sine kjærlige handlinger mot oss. Kjærligheten overstiger kunnskap og kan fatte mer enn tanken alene. Men det er fortsatt en kjærlighet til den Gud som er logos. Og denne tanken møter vi. Og denne holdning til våre fornuft møter vi ikke bare i teologi, men vi møter det faktisk i kjernen av vår tilbedelse. Og Thomas person kanskje, ikke bare hans teologi og hyllevis med bøker, et forbilde, men også hans person. Gjennom et langt liv søker han sannheten som vi fikk skissert i begynnelsen. Men det skjer noe med ham på slutten av livet. Han opplever en dyp, mystisk forvandling. En dyp, mystisk erfaring som får han til å si at alt jeg har skrevet er å regne for halm. Hans tenking leder ham til en dyp, mystisk erkjennelse, så å si utover troen og fornuften. Men likevel så er det den som har ført ham hele den lange veien. Og det som kanskje er tankevekkende, at nettopp denne teolog som har uhyre snirklete og plagsomt presise beskrivelser av alt, er nettopp den som har fått i oppdrag av kirken å formulere kanskje noe av våre dypeste og inderligste bønner og rundt et tema som er vanskelig å gripe, nemlig Kristi Eukaristien og Kristi legem og blod. De liturgiske tekstene som vi bruker på festet på Kristi legem og blod, er dypt inspirert og skrevet av Thomas. Og det sier også noe om at selv denne veldig irriterende rasjonalisten har fått en sentral plass i vår bønn. Og jeg tenkte jeg skulle rett og slett bare avslutte med å lese, eller skal vi synge den? Lese ja. Først. Kanskje lese, fordi at i bønneboken til sakramentsandakten, i bønneboken og i salmeboken, så har vi to vers som veldig typisk avslutter en sakramentstilbedelse. Og en sakramentstilbedelse er jo kanskje noe av den her kontemplative tilnærmingen vi kan ha til vår tro. Og likevel
håper jeg, så slipper vi ikke unna. Der skriver Thomas: La oss da med bøyet hode ære dette sakrament. Vi ikke skal den gamle pakten for det nye testament. La da troen være støtte der hvor tanken ei kjent. Og igjen, tanken leder oss langt, og den anerkjennes, men i likevel så møter den dype sannhet i troen. Jeg tror vi kan komme oss på de siste ordene. Thank you.